Sola, Alliansehuset i Sola, vi lar deg bare tusle og gå. Han sa på sendingen at de skal begynne å rigge til seg og sette seg opp og starte sendingen, starte praten, starte showet ganske snart. Så som sagt, den bare står der, så gjør vi andre ting imens, så setter vi rett over dit når det er i gang. Ja. Anne-Berit sier, jeg fiks på... Ja, vi var så heldige å sette en av Norges minste representanter fra Norges minste partier. Hva heter så partiet? Partiet heter Solopartiet, og mannen som har stiftet det heter Gustav Rege på Sola. Og hva vil så det partiet har gjennomført? Partiet vil ikke ha så mye gjennomført. Det har foreløpig bare et par paragrafer på par poster på sitt program. Og den første paragrafen, hva er det? Den første paragrafen er at Norge skal være selvstendig, uavhengig og udelelig rike. Og at dets innvånere skal være det samme. De skal være selvstendige, frie og uavhengige mennesker. Og tror du at de ville fått lov å slippe til om dette her i vanlig kringkasting? Det ville de vel neppe, men de har en svær sympati. Solopartiet stod bak et svært møte her ute i Redehallen, og det viser seg det er det møte som har samlet mest folk, valgmøte her i Rogaland. Det var en 600-700 mann til stede, og det hadde en svær oppslutning av folk i dette partiet. Aha, og regner du med oss å få deg selv inn på tingene? Nei, jeg ser min oppgave viktigere til forkynne blant folket og gjøre min jobb som livdyrhandler som er det og bonde. For det er en av de siste som ikke kooperasjonen har greid å utrydde, og slik som jeg ser det, så har det styresettet vi har, de har rødd ut på tusenvis av småbrukere. Det er gode arbeidsplasser, det er de mest miljømessige beste plassene som får en ungdom til å vekse opp. Og det er på et småbruk, og det er de som nå styrer har ryddet ut i. Dessuten har de ryddet ut en stor del av våre fiskere, mesteparten av yrkesfiskerne, som levde med sine koner og sine familier i harmoniske miljøer. Lige enn så har de gjort det vanskelig for folk i sin helhet. En ungdom i dag som skal ha seg en bolig, han må helst ha en 3-4-5 unger og ha leie ute på gata og noen... for at han skal kunne få seg ei tomt. Når han da endelig får seg ei tomt, så må han og kona gå på arbeid resten av livet for å betale dette her, og ungene i barnehager. Barnehagene bør nedlegges momentant, konene bør tilbake til hjemmet, så vidt som mulig, det er i høykonjunktur tiser dette med olja i Nordsjøen alt, og må være å styre dette landet, slik at ikke både mann og kona skal gå med tunge ut i gjennom for å holde rentene bare for det bo. Den skrekkelige dårlig utnyttelse av en menneskes liv. Menneskes liv, de må kunne få gjøre noe positivt, de må kunne bygge opp et eller annet, en forretning eller det der. Det vil ikke på noen måte være mulighet hverken for Bergesen, Jonas Øglund eller disse som har bygd opp landet Bjelland her til å kunne gjort dette i en tid som år. For da ville samfunnet vært på dem med en eneste gang og knikke dem, den må han må ha vekk, det har ikke tale om. Rikdommen skal være på statens hender. Jeg ser det slik at en timremann, han må ha en hammer. En murer, han var en mur hos deg. Jeg ser det også slik at en forretningsmann må ha kapital. Hadde de snøtt folk for kapital før i tider, som de gjør nå, så hadde aldri denne byen vært bygd, og heller ikke andre byer. Jeg ser det ikke slik at det omgjører snøye folk for kapital. De som er friktige, de flinke, dyktige forretningsfolk, de bør få kapital slik at samfunnet kan utnytte seg. Og alle utnytter de. Og det er det glede for de selv, og det er beste for samfunnet. Ja, jeg vil ha mer respekt for enkelte mennesker, en større frihet, slik at mennesker kan få benytte til samfunnets beste, til glede for seg selv, de egenskaper som bor i mennesker. Takk. Det var det mer du ville ha greia på, min kjære venn, så skal du få det her. Jeg har sitten på mye, ikke riktig på alt, men... Det var spytt, du. Men jeg er en mann som har levd i 50 år, og jeg har kjempet mot dette byråkratiet. To treparter av min tid har i går en hjemme til slått mot myndighetene for å få drive min virksomhet.
Slik at nå så tror jeg veien frem det at vi må legge vind på å stemme dette Fremskrittspartiet, for det viste seg enda til Høyre som jeg mye har stolt på. Nå hadde de oppe med Gartnerhallen. De skulle få monopol på hele jordbruksomsetningen. Det er ingen som skal få lov å kjøpe og selge grønnsaker med. Og det viste seg det var en innstemmige landbrukskomité der Høyre har tre representanter som stemte for en monopolisering av omsetningen der. Jeg er handelsmann og vil at de skal få lov å handle og selge sine varer. Vi hadde en sag ut i Sola for noe siden der en fisker hadde selgt en del fisk, og han fikk målt eller subsidert 5 dagers fengsel for han selgte sin fisk. Nå kan det samme skje nå med grønnsaken at ingen har lov å kjøpe og selge. Men det er en ting som følger tida, både de siste tider, da skal ingen få lov å kjøpe og selge. Og det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Det har alltid aldri vært noe galt med det kjøpt og selv. Det har vist det over hele verden. Når handelen har blomstret, så har næringslivet blomstret. Ja, det viste seg nå at den by, der ble byggerne bygde der som handelen blomstret opp, og så blomstret næringslivet. Så handel er ikke noe stygget om bare det ærlige handel. Ja, men det skal det være. Og ifra Sola, og han har startet et parti som han kaller Solpartiet, så er litt høyrevridd og litt venstrevridd, alt etter på hva vinkel en selv står og ser på det med. Men han er i hvert fall en litt original, artig kar som jeg tok jo sjansen på intervjuet, for han har jo litt friske synspunkter. Det syns mange, og andre syns ikke, men vi syns alle skal få en sjanse til å steppe til i radioen vår. Og bakgrunnsmusikken her, det er fra film. Ja, du som hestehandler, ja. Ja, jeg er kvartorhandler, jeg er det. Jeg er kvartorhandler. Og det er et veldig interessant yrke, men det kommer de til å forby. Og ikke tale om noen til det kooperasjonen for å handle mest. Det vil det bli. Kotten får de ikke handle med. Kottene koster 80 euro kiloen på verdensmarkedet, og de tar igjen 3 ganger så mye fra det. Til bøndene må gi 2,14 euro kiloen. Ja. Sånn er det nå, ser du. Ja. Ja, riktig. Men du må få den hesten til knegga, du. Du kan vel det, du som er mikrofonmann, ha? Ja, jeg tror du får se. Nå går 100 kroner med deg, du får ikke skjønke. Nå får du valg nok, da. Nå må du våge deg igjen. Ha? Jeg skal våge 100 kroner med deg, du får ikke skjønke det. Nei, det blir hørt for valg nok, da. Bare 500 meg her. Hæ? Det er 5 bånd på 100 meg her, cirka. Ideen? Det er 5 bånd på radioen din, på 100 meg her. Det er ikke hverken radio eller fjernsyn, jeg må gå til. Nei, det er ikke, er det løye? Ja, det sender jo. Nei, det er ikke løye det. Dette skulle jo egentlig være. Dra ut tid og lengst mulig. Du må bare ta arbeid her sent. Ingen grunn til. Det gjør du også. Nei, vi prøver å få en kjennelse på dette, altså. Mattilsynets rolle er å påstå at det er sørget for god dyrevelferd, og i det tilfellet her så er det ikke skjedd gjennom mange år. Det er årsaken til at vi kommer opp i den situasjonen som vi er i her. Hva begynner å se på dyrevelferden? Dette handler ikke om dyrevelferden per dags dato. Men dette handler om å forfølge folk. Dette handler ikke om å forfølge folk. Det handler om å ha sørget for god dyrevelferd. Nei, det er helt bare ubeskrivelig. Det går ikke andre kjord for sånn noe. Og dette er voksne folk som oppfører seg sånn. Det gjør en verden som ikke ønsker å leve i dette, rett og slett. Norske samfunn, at det er sånn på sånn et nivå. Helt enkelt. Nydelig eplemost fra Bærensens byggehus, som er en lokalt byggeri her på Jæren. Nydelige varer. Så vi sitter ikke og drikker øl, vi sitter og drikker eplemost. Her går vi den smale sti. Skal vi se her. Mine damer og herrer, vi er her på Jæren i dag. Vi er på Sola, like ved flyplassen her på Jæren, like ved det som da er flyplassen for Stavanger, en av Norges største og viktigste byer på så mange måter. Og grunnen til at vi er her nå, bare fortelle bakgrunnshistorien, er at det ble arrangert en konferanse forrige helg her på Jæren, som het «Hva skjer i Norge nå?», satt opp av lokale krefter her på Jæren,
Og der kom det 50-60-70 mennesker i løpet av to dager innom. Fantastisk bra, fantastiske foredrag, og det var på en måte noe nytt, noe som vi virkelig trenger, noe som jeg har sett etter. Lokalt engasjement som på en måte manifesterer seg i at man uttrykker bekymring over situasjonen, og man får en arena for å snakke sammen. Den konferansen var ikke minst arrangert av han som sitter ved siden av meg nå, som vi skal ta en prat med. Og det viste seg at han også hadde da et hus til overs, som vi fikk være i mens vi var på konferansen. Og etter å ha vært der noen dager, så ble vi så godt kjent at vi fikk lov til å bruke det huset fremover. En fantastisk ting. Så her har vi nå satt opp da det som er Norges antiglobalismesenter her på Jæren. Og den som da vi kan takke for å ha ordnet dette her, både konferansen og huset og all mulig moro som skal komme videre, er da, som sitter ved siden av meg, som er Arve Gilde. Ja. Du er lokal mann her på Jæren. Ja, jeg er født på Jæren. Født og oppvokst på Jæren. Ja, og her, du kjenner jo det som er av folk her. Jeg har hatt den store gleden av å bli... Vi har fartet litt rundt og truffet folk. Ja. Så det, takk for flott konferanse forrige helg. Ja. Det var en stor glede å være med på. Det har mange sagt at det var en opplevelse. Stemmer det. Takk med øye tilbakemeldingen. Hva tenker du om konferansen først? Nei, altså, det var jo første gang jeg gjorde dette her, og hadde jo ikke peiling, og planer det jo ikke mer enn, var det måned, ikke måned, 3-4 veker før, så liksom alt, første gang, så gikk det utrolig godt, egentlig. Så, men, det ser jo den ting som kunne vært gjort bedre, og sånne ting, helt klart, men vi er fornøyde så langt. Fine greier. Er det noe som frister til gjentagelse? Jeg har jo veldig lyst til, jeg brenner jo mest for landbruk. Ja. Det er jo der jeg liksom har, ja, landbruk og små virksomheter, altså rørleggere, små entreprenører, altså, jeg liker ikke det der, alt som er så stort. Det er liksom, det er det som jeg kjemper imot. Og det var jo også et tema for konferansen. De som er interessert i konferansen kan gå på nettet. Der ble det streamet og ble lagt ut masse spennende foredrag. Det ønsker vi spredning av og knytte an til mange av de historiene som er der. Og det som driver deg er jo jordbruk. Og det jeg mener meg er et område jeg ikke kjenner spesielt mye til. Og du har jo på en måte lært meg opp litt nå i løpet av en ukes tid. Jeg har vært med deg på noen turer og fått treffe melkebønder. 3 melkebønder. Jeg får treffe 2 kyllingbønder og 1 pelsdyr, heter det bonde da også, eller pelsdyr oppdrettsdyr? Ja, ja, det er jo slutt på deg da, de er jo klart å legge deg ned. Ja. Men han hadde noen igjen. Så ja, det, ja, men det går jo på slutten. Ja, og det er jo forskjellige problemstillinger for landbruket, og det jeg har lært av de dagene med Arvid og med bønder her, jordbrukere her på Jæren, er at deres utfordring er sammensatt og komplisert, og det handler ikke bare om penger, men det handler om ett ord, forutsigbarhet. Stemmer det. Det er det største problemet, det er jo det jeg også kalte å si i sin tid vært. Sluttet å være bondefar, for i 94 så hadde vi jo landbruksminister i Arbeiderpartiet, så sa vi at vi skulle begynne med mer ammeku, for da trengtes mer kjøtt i Norge, sier prognoserne. Så kom KrF til makten, og hun Hilde Frafjord Johnsen. Hun begynte jo å kjøpe, eller kaller det for Mullenport, og kjøpe kjøtet fra Afrika. Og da ble det resultatet de tok av også 10 kroner kiloet, og det var flere storfeprodusenter her på Jæren til sluttet, på grunn av meg i nullzonen. Vi har ikke tenkt med tillegg som samme plass i landet ofte har. Og dette var jo veldig løye på grunn av det at vi vet jo at informasjonen for det er jo at i Afrika, der svelte folk, så liksom, og det var for lite mat. Og så skulle vi begynne å kjøpe maten i Afrika. Dette forstod ikke jeg helt, men og jeg visste også at det er ikke noe slakteri i Afrika, så jeg vil, og det er i hvert fall ikke flustad i, som kan ha EU-standarder, gode standarder for Norge. Og dette her andre forstod jeg ikke, og ja, altså. Men så forstod vi jo, altså ikke bare at det var jo kristne folkmord, det de brukte spilte på dette her med
bistandspolitikk, vi måtte kjøpe av de svarte, men resultatet ble jo det at vi var jo med og fyrte om prisen der nede. At vi kjøper maten fra Afrika, så ble jo maten dyrere i det området. Pluss også at det var jo et tysk slakteri de kjøpte, så det var jo tyskerne som profiterte med dette. Og de svarte de var de økonomiske nabene, men dette var tusen her. Selvfølgelig, det skrev ikke media om. Så vet vi også at vi stod bak, det var jo den private kjøttbransjen, og sikkert Agro, jeg vet ikke, Gilde. De ville ha tilgang til billige råstoff i forverden, for en måte å innføre kjøtt ifra utlandet, på en utenskort halleluja her i Norge, og motstand, så ingen tålte å angripe bistandspolitikken. Så var det fordekt sånn. Derfor så kaller jeg KrF for det største hyklerpartiet vi har i Norge, fordi de spiller med følelsene og i politiske, altså for nå sin politiske, nå sin politiske agenda, så spiller med følelsene med folk. Og det aksepterer ikke jeg, sånn som det skal være. Nei, og det er jo da følelser på bekostning av forutsigbarhet. Ja, ja, ja. Altså det hadde jeg bygget, jeg kunne nettopp, i 95 bygget jeg en ny løer. Og i 1998 var jeg en av Norges største storfekprodusenter på den tiden. Jeg hadde mest til 50 tonn med storfek, det var mye for over 20 år siden. Og de tok økonomien ut av meg på no time. Hvordan de tok av meg 10 kroner kilo, så gjorde det 500 000 i året. Da skulle vi ha ca. 700 000 i dekningsbidrag på nettet, to ganger 500 da. På et hotell i Sola, der blir det arrangert en konferanse i helga, som av mange har blitt kalt for en kontroversiell konferanse. Temaet, eller paraplyen for det hele, er ting som er galt med Norge, og foredragsholderne er personer som opplever at de ikke slipper til i offentligheten med sine kritiske meninger om for eksempel barnevern eller globalisering og staten Norge. Aller først i sendingen av Feire har blitt kalt for en kontroversiell konferanse her på Sola. Konferansieren arrangeres av Arvid Dimre, som står ved siden av meg nå, og Merete Hodne, og paraplyen for konferansen er ting som er galt med Norge. Til felles for de som står på programmet, altså foredragsholderne og arrangørene, er at de opplever å ikke slippe til i offentligheten og i media på like linje med andre. De føler at ytringsfriheten ikke gjelder deg på samme måten som med andre. Arvid Dimre, kan ikke du begynne med å gi oss noen eksempel på hva tema dere skal snakke om her i helga? Det er jo landbruket, matforsyninger. Det er det som er nærmest til meg, det er landbruket. Og så har vi rettssystemer, og så har vi barnevernet. Og dette er et tema dere har lyst til å stille spørsmål rundt. Dere har også noen som har personlige historier de vil fortelle. Andre folk vil jo kanskje tenke at det som skal bli servert fra scenen her i kveld er konspirasjonsteorier eller forsvarstaler fra privatpersoner som opplever at de har blitt behandlet urettferdig. Hva har du lyst til å si til det? De folk som har de formeninger om dette, det er jo bare fordi de har ikke fått prøvd maktmisbruk mot seg selv. Har du vært en del runder og sett hvordan systemet er oppbygd i dag, så tenker du ikke de baner engang. Dere mener jo også at dere ikke, som jeg sa innledningsvis, at dere ikke slipper til i den offentlige debatten på like linje med andre. Hvorfor mener dere det? Nei, altså det som jeg mener som ser seg komme ut i media, i mainstream media i dag, det er jo veldig vrengt og ja, på en måte, ikke hvor ordet skal bruke, men det er liksom, du får ikke den rette å fylle sannheten i dag, så føler jeg det. Ok, hvorfor det? Nei, jeg tror dette henger sammen med globalisme-greiene, for de skal dekke over noe. Det er et maktovergrep, og det ser du også i vindkraftssaken, hvordan de holder på å trør ned på altså vindmøllene rundt forbi mot den enorme motstandere. Så det ser jeg rundt i, ja, så samme er det i matelsynet der, og du ser Adleif-sakene, ser du matelsynet der de bruker maktmisbruk mot vanlige folk. Og leser mye i barnevernet, og ser noe i rettssaken, og så den der Stakel-saken, den som jeg skal ha det, og sånn som den Eira Jensen-saken i Oslo, det er jo mange som mener det også, at det også er et maktovergrep mot ham. Så det er noe som er i samfunnet i dag, at det blir liksom, regjeringen, det er ikke hvem jeg som styrer dette landet, men det er ikke så svart-hvitt. Altså, det er ikke så herlig dette landet som de vil ha det til. Det er jo kontroversielle tema, og flere av de personene som kommer for å holde foredragene er jo kjent for sine meninger om
for eksempel innvandring eller globalisering eller om banksystemet. Men så stiller hun gjerne spørsmål til om dette her er noe annet enn bare en personlig forsvarstale, for det at de selv mener de har blitt urettferdig behandlet da. Nei, det er det ikke, for det at det var en personlig forsvarstavle, så er det mange ting de ikke ville gå over i dette, de ville bare lagt tilbake deg. Altså, hvis du står i en korrupsjonssak, hvis det var interesse, hvis det var korrupsjon i der inne, så ville selvfølgelig han som ble til å dysse dette ned. Men du blir beskyldt for noe du ikke har gjort, det er noe av det jækligeste en menneske kan bli gjort for. Jeg har vært utsatt for dette selv, og altså lyktene stod og gjennom sånn, jeg vet hva det er. Men folk som aldri har fått følt det på kroppen selv, de forstår ikke dette. Og du kan si at, hvis du tenker et eksempel, at du leser om en fæle sak, at det var grusomt. Men hvis du er en del av en sånn sak, for å føle det på kroppen selv, det er 10 ganger verre. Men hvis du ikke har fått, så vet jeg ikke om du snakker om noe med sånne uttalelser som hun arbeider med de ordførerne, eller hun er ordfører i Sola Jorda. Hun er ikke her, så det kan vi ikke gå inn på. Ja. Men hva annet grunnlag har foredragsholderne for å snakke om de temaene de tar opp, annet enn at de har personlige erfaringer de har lyst til å dele? Ja, de har lyst til å få litt mer, altså gå litt djupere inn og få følelsen av dette, og liksom få litt enda gitt djupere. Og så er det jo sånn, det vi ser jo i når jeg var i Sprangereit, det var jo det at det var ca. 50 menn, og samtlige som var der, det var jo folk som hadde opplevd noe som mange vil kalle for konspirasjonsteori. For det er mye enklere å snakke med likesinnede folk som opplevde det samme, liksom. For mange ting har opplevd mye løy i dette landet, så ikke skulle tro, skulle skje i Norge. Men sånn er det da. Disse reaksjonene som dere får på denne konferansen som dere skal holde. Der er mange av dem, de er kritiske. Ordføreren i Sola, som opprinnelig skulle åpne konferansen, valgte å trekke seg. Dere mener at han ble presset til å trekke seg. Altså, hvor mener dere at denne her motstanden kommer ifra? Ordføreren, han var jo positiv til dette, at det var noe der. Han er sikker for ytringsfrihet og at vi skal høre at vi skal komme til. Og så var det vel lokalmedia som kluttet det litt til. De lagt ikke til at det var konferansen som var det store, men det var at ordføreren skulle åpne som var det store. Og da kom jo helt feil ut med en gang. Men hvorfor tror dere? Altså, dere opplever jo at folk motarbeider dere. Hvorfor tror du at folk gjør det? Selvfølgelig de som har makt i dette landet, de vil fortsatt ha sin døpende makt. Men det skjer noe på mest stadig økende gruppe som ikke vil ha dette globalisme og EU, EØS og driten. Altså, vi vil, Norge skal være Norge. Jeg vil spole tilbake til før EU-avstemningen på 90-tallet, begynner til 90-tallet, og en herlig tid. Men så dere som har disse meningene da, som gjerne er litt sånn utenfor det som den store massen mener, tror du at dere blir sett på som en trussel? Hvordan de ser på oss, det vet jeg, men jeg er opptatt av å få fakta på bordet. Rett er rett, altså, sannheten kan vi ikke gjøre noe med, og de som er enklest å få inn, det er folk som har opplevd urett på kroppen selv. Men er det fakta de kommer med, eller er det sine personlige oppfatninger av ting de har opplevd, og hvordan de har blitt behandlet? Det er personlig urettferdig, for det er da du brenner, for du klarer ikke å legge det bak deg. Hvis du har vært skikkelig urettferdig behandlet, så går dette og gneker deg og gneker deg og gneker deg hele veien. Du blir aldri ferdig med, for du vet selv at dette er tull. 100 billetter har dere lagt ut tilgjengelige for folk som kan komme her til Sola og høre på. Men dere skal også streame konferansen. Er det der dere satser på å få flest tilhørere? Dette her har gått så fort i svingene, og vi begynte jo fra vega seg å markedsføre dette her. Så vi vet ikke, dette er første gangen, og vi skal prøve det, og lære litt av det, og vi er jo på Facebook-siden, så er det mange som vil at de skal arrangere det likt rundt i landet. Og det er mange som oppfordrer folk til å komme til dette og se hvordan vi gjør det, for de synes det er en genial idé, og hotellet er jo selv 9 rom, så det er jo ikke bare folk i regjeren som kommer, så vi... Dere opplever at dere får god støtte også for de temaene dere vil ta?
Ja, de som har, altså, det er en gang sånn i dag at likesinnet tiltrekker seg likesinnet. Og da er vi liksom, under Facebook og sosiale medier, så blir det hvis du finner en annen på nettet, og så begynner du å snakke og treffes, og så, det er ikke det samme, altså, litt sosialt å treffe, ikke bare sitte bak en dataskjerm. Mm. Men dere er kritiske til det dere skal, altså, ha et kritisk synspunkt, og er faktabaserte? Ja, jeg går jo sterkt på sterke, høyt og bestemt, og jeg kan dokumentere alt. For hvis jeg ikke kan dokumentere det, så er jeg ute og kjører. Jeg vil ikke drite meg ut heller, som en tinnhert eller så noen vil sette seg på. Nei, du må ikke drite deg ut. Nei, det, så dum er jeg ikke. Lykke til med konferansen. Takk. Takk for en periode. Ja.